Hei, hei. Roger her. Jeg tenkte vi skulle prøve Chili Claus julekugel adventskalender. Dette blir artig. Aldri sett det før. Prøver. Jeg liker sterk mat. Chili. Her står det. Warning. If you find the skull, please call a grown-up. Behind this door, you'll find a serious threat. A snack so hot, it breaks any skill! Chili Claus. Det kan bli morsomt. Vi prøver. Luke igjen. Her var den. Julekugel. Jeg gruer meg. Ingenting. Kanskje det er en svakste? Sukkertøy. Jeg trodde det var noe mykt å tygge på. Han er ikke død enda. Biffen. Luke igjen. Ikke noe problem. God natt.